President, skal ikke legge opp til noe polemikk her, men det jeg angrep i mitt innlegg, det var jo ikke NOU-en, det var jo proposisjonen som i dag behandler. Og noe av det som da var hovedinnvendingene var nettopp at ting ikke var godt nok utredet, overgangsordningene var ikke på plass, og det er ganske mye usikkerhet rundt dette. Og det var jo ikke sånn at det bare var finansbransjen som var negative, det var veldig mange andre, og hvis en hører på representanten Kjell Gunnland, så høres ikke ut som Underland går i tog for forsikringsbransjen, men han er opptatt av andre sider av denne saken, som er god del av hans oppfatning. Men en av de tingene som det er uro rundt, er forskriftene til denne loven. I proppen så står det at det ikke er nødvendig å ha forskriftene på høring, fordi dette er godt nok utredet i NOU-en, men kan statsråden bekrefte at forskriftene til denne loven skal på høring før de blir fastsatt? Statsråd Mehl? President, hvis lovforslaget skulle få flertall, så vil jo regjeringen vurdere det på lik linje med at vi vurderer alle andre saker, hvordan behandlingsmåten skal være i departementet. Og så kan jeg jo bemerke at hvis det er det som var problemet, så kunne jeg jo ønske meg at man kunne kanskje ha fremmet et tilleggsforslag om akkurat den problemstillingen, i stedet for å sende hele saken tilbake, som justiskomiteens flertall foreslår. Stensland? Takk, president. Vi ønsker å sende loven tilbake fordi den rett og slett ikke er godt nok bearbeidet, og det er mange spørsmål. Dette var ett spørsmål jeg hadde, og selv det kunne ikke statsråden svare konkret på. Men en av de tingene som var tema i høringen var jo dette med om dette vil bli dyrere eller billigere, eller likt for kundene. Statsråden i sitt innlegg inne på at kundene hadde betalt for mye i naturskadepremie, sånn jeg forstod det. Men kan du si noe om hvordan en eventuelt lovendringsvedtak i dag vil slå ut for norske forsikringskunder? Vil det gi en mer fleksibel naturskadeordning, eller vil den bli mindre fleksibel? Vil det gi høyere premier, eller vil det gi lavere premier? Og så er det jo interessant å høre hvordan en snakker om hvor disse pengene her blir plassert. Det er ikke sånn at disse pengene tilfaller forsikringsselskapet, de kan ta dem ut. De er faktisk avsatt i regnskapene for å gi oss større sikkerhet for naturskade. Faktum er at du jo tapper med dette selskapets evne til å håndtere naturskader. Så jeg vil gjerne ha hatt noe svar på det også. Statsråd Mehl? President, forslaget skal ikke gi høyere premier. I naturskadeforskriften som gjelder instruks for Norsk Naturskadepool, så forutsettes det at ordningen ikke skal gå med overskudd. Og dette er kjernen i saken. Til tross for det, det vil si at ikke selskapene skal tjene på det, så er det jo nettopp det som har skjedd. Ved at kundene har betalt for høye premier over tid. Da har det blitt en stor mengde penger, 8 milliarder, som ligger som kapital i selskapene. Det aller meste i et fåtall av de største forsikringsselskapene vi har. Forslaget i dag, det går jo ut på å overføre disse midlene fra selskapene til et fond, som vil sikre at pengene som har blitt innbetalt for mye da, av folk og næringsliv i Norge, forvaltes av fellesskapet og går til å dekke naturskade og ikke til utbytte for selskapseierne. Stensland? President, når jeg hører på dette svaret, så er jeg nødt til å spørre statsråden. Betyr dette at statsråden da vil regulere ned den naturskadepremien, ettersom statsråden her anfører at den er for høy? Så med dette så skal statsråden skru ned naturskadedelen av forsikringen? Statsråd Mehl? President, jeg mener det er viktig at vi viderefører prinsippet om at ikke disse ordningene skal gå med overskudd. Og hvis det skjer i fremtiden, så må også dette overskuddet som skyldes naturskadeforsikringspremien overføres til det fondet. Og det mener jeg er en god løsning som vil bidra til mer rettferdig fordeling. Og solidaritetsprinsippet i naturskadeforsikring står sterkt. Det var ikke en del av mandatet til utredningen. Det er nemlig at det skal være lik premie, uavhengig av bosted og risiko. Og det er viktig. Det er viktig at vi sørger for at folk rundt i hele Norge er beskyttet mot naturskader. Vi har et land som, hvor veldig mange er utsatt for den risikoen, og med klimaendringene så øker også risikoen, og det kan potensielt bli større skader og hyppigere skadeforekomst i fremtiden.